Om noen dager feirer vi påske, og for annen gang her i St. Olav domkirke må vi låse dørene når vi feirer messe. Det er en merkelig situasjon, og for mange er det å ikke kunne delta i messen, særlig nå den stille uke og påsken, en stor belastning, et dypt savn. Jeg vet ikke hvor lenge vi må leve med en slik situasjon for vårt gudstjenesteliv. Hadde det bare vært dette, så hadde det vel vært enklere, men de sosiale restriksjoner, de mange stengte forretninger, restauranter, alle de sosiale møtestedene er også stengt. Det er klart at det fører til ensomhet for svært mange mennesker, og særlig for dem som bor alene. Jeg oppfordrer dere til å tenke på hva vi kan gjøre for å holde så god sosial kontakt som mulig, til tross for alle nedstengninger. Det finnes enkle hjelpemidler som enhver kan benytte seg av, som telefonen. Så jeg har liten rede på de andre, så jeg snakker nå om telefonen. Og ender med en oppfordring. Ring til 5 personer som du kjenner, som du tror er for mye alene, eller uansett vil glede seg over at du ringer. Det skal ikke så mye til, og det betyr uendelig mye.